Men Lars, nå kan du si her. Det de forrige GTA-staturer jeg har hatt. Det de gamle jeg har som kom etter det du har på skrivebordet nå. Sånn lyder det på det. Helt greit, nesten lydløst. Så neste, som er den G510. Samme knappene. Så der har du den som er til å gjøre rent tastatur med. Den AM-greia der. Den kan jeg ta med bort hit. Så bare slå av lys. Det er den nye tastaturen som skjer. Det er sånn. Da kan jeg tempe belysningen også. Når jeg trykker på FN og F11 eller 12 for å rygg ned opp og ned. Se der, nå er det helt nede. Trykker jeg inn, så er det på igjen. Fargen er bare tilfeldig nå, det er bare sånn jeg valgte å ha det. Den renser ned i knappene der, ser du. Helt enkelt. Da holder du det rent. Sånn. Den passer ikke helt den øverste raden, men den må du ta den ene. Sånn. Men her går det helt greit. Sånn. Håper det går litt av en innsikt.